Ok, folkens. Det var veldig hyggelig å bli invitert, og så er det jo utrolig mye folk. Dere har jo formert dere siden sist jeg var her. Formering ved celledeling. Det ser ut som alle har blitt delt i to. Det er bra. Jeg skal prøve å... Jeg har jo glemt det der lille notatet jeg gjorde med om hva jeg hadde tenkt å si. Så dette kommer til å bli spennende. Men det jeg tenker jeg skal gjøre, det er en sånn rask situasjonsbeskrivelse. Sånn faglig og politisk. Med mye vekt på europeiske tilstander. Og så skal jeg sakte bevege meg inn mot fenomenet populisme. Og så skal jeg ende opp med en beskrivelse av det som jeg tror er veien å gå når det gjelder å bygge nye arbeiderpartier. Så da satser jeg på at jeg kommer i mål der sånn en tre kvarter fra nå, og så kan vi kanskje bruke litt tid på å spørre og grave litt. Så da starter vi klar, ferdig, gå med litt historie. For her har vi pølsemakere i Chicago. Kvinner og barn og menn om hverandre. Er det noen her som har lest en forfatter som heter Upton Sinclair? Yes. Over hvilken bok er det han har skrevet som dette reler? Hæ? Jungelen. Yeah, The Jungle, som kom i... Du leser den nå, ja. Ja. Den er vel til og med oversatt av Norald Grieg? Jeg tror en utgave er det, men det er mange utgaver i Norge. Ja, det var i hvert fall... Dette var litteratur som virkelig slo, altså progressive ting. Det var jo en avdekking av arbeidsforholdene i USA. Fra rundt 1905 og fremover så oppstod denne gruppa som etter hvert kalte seg for muckrakers, møkkagravere. De som begynte å grave i arbeidslivet og avdekke forholdene. Og Upton Sinclair, han skrev først en bok om olje. Oil heter den på originalspråket, og den handler om Esso og, liksom, og oljekapitalens råskap. Og så senere så skrev han om slakteriindustrien i Chicago. Hva sa du? Det var en norsk film. Den forsvunne pølsemaker. Ja. Den forsvunne, ja. Jeg skal love deg at det var mange forsvunne pølsemaker der, altså. Og det var en høy dødsrate. Og her har vi en tekstilarbeiderstreik i det samme Chicago, omtrent rundt den samme tida, 1915. Det var USA hadde fullt av tekstilindustri i alle de store byer. I New York... rundt 1911 tror jeg det var, så var det en gigantisk brann i en fabrikk midt på Manhattan, som endte med at de som jobbet i 8.-9. etasje på toppen av et bygg, og dørene slo inn, sånn at de klarte ikke å få presset seg ut når de begynte å brenne opp gjennom etasjene. Så det endte med at folk hoppet fra tagene rett i gata, for de var desperate og døde selvfølgelig som fluer. Og det var en sånn, litt sånn apropos til det der, som dere kanskje husker i 2013, den der Rana Plaza, som raset. Vanvittige arbeidsforhold av de som laver skjortene våre, ikke sant? Arbeidsforholdene i Bangladesh. Forskjellen er jo bare det at på de 100 årene som gikk mellom de to ulykkene der, så har bare tekstilindustrien flyttet fra New York og de store metropolene i Vesten, og langt bort til der som ikke vi ser dem. Så kan de holde på som de vil, ikke sant? Så kjøper vi skjortene for next to nothing. Skamlige greier. Og her har vi utenfor en av disse store slakteribedriftene. For de som er lokalt kjent i Chicago, Southside, det var liksom slakteri, det var en hel bydel som bare var slakteri, og det var de gigantiske forholdene der. De minner jo om de gigantiske forhold som nå er innenfor online-industrien, Amazon, som nå er i vinden på helst på vondt, og ikke så mye på godt.
I 2013, da jeg skrev den boka som heter Uro i Euroland, så begynte jeg i Tyskland og reise rundt og undersøke arbeidsliv og så videre, og da hadde Amazon-arbeiderne sin første streik i Tyskland i mai 2013. Og det hadde jeg holdt på med siden, uden å oppnå det som er deres krav, nemlig tariffavtale. Det skal jeg komme tilbake til. Men det har noe med liksom sånn tilstand. Og her var jeg på et streikemøte i Tyskland, rett for juli 2013. Jeg ble først invitert til å gå på talerstolen og holde en appell til de streikende arbeiderne. Men det er veldig interessant, for da fikk jeg et lite innblikk i hvor sammensatt arbeidsstokken er, hvor mange språk de snakker, hvor lite fagforeningserfaring de har. Uhyre vanskelige forhold å organisere under, altså. Og Amazon, de har så mye makt at de får det nesten som de vil, bare de peker på en by eller en kommune i et eller annet land i Europa, i dette tilfellet i delstaten Hessen, i en by som heter Bad Hersfeld, så er det en egen gate som heter Amazonstrasse. Og det er jo fordi at disse folkene, de vet nøyaktig hva de vil ha. De sier bare, vi kommer til dere, vi skaper 2000 arbeidsplasser, hvis vi får skattfritak, tilrettelagt tomt, ditten og datten, ikke sant? Så kan de diktere betingelser. Og alle de desperate ordførere som er rundt omkring i det kriserammet Europa, og har vært desperate siden i hvert fall 1990-tallet, for å ta den historien, som dere husker, så begynte Amazon med plater og bøger. Og nå kan du få kjøpt middagen din der, hvis du vil, ikke sant? Du kan få hva som helst på Amazon. Fuckings Amazon kommer først opp på alle søk du gjør på en hvilken som helst nettleser, fordi at de kjøper seg inn på toppen, ikke sant? Så hvis du skal undersøke noe om Amazon, om tilstanden i Amazon, så får du som regel alltid opp noen sånne høy med noen bøker og tilbud som de klarer å få først i køen, i stedet for å fortelle og svare på spørsmålet som du stiller. Og tilsvarende er en bedrift som heter Asos i Yorkshire i England. Det den typen bygg. Så, altså, det er det som er liksom rundt den der store hallen der, altså, fra Amazon. Det er omtrent sånn, det er sånn det ser ut overalt i verden nå. Der det drives storstilt online-industri. Det er sånne gigantiske haller. Og det kalles for pickers og packers, de som jobber innenfor dette systemet, de som er liksom lavest, de som er arbeiderne der. Pickers, det er de som løper av sted med en pad i neven, fordi de har fått en bestilling om at de skal hente, i dette tilfellet her, en badedrakt truse eller noe sånt nå. Og så må de da løpe x antall 100 meter ned gjennom noen reoler for å hente that item. Og så løper de tilbake til et pakkebord, og der står det packers, og så pakker de det, og så blir det kartonert, og så blir de kjørt ut på paller, og så blir de kjørt ut i, lastet opp i konteinere, og så går det rett ut på biler, og så går det rett til nærmeste flyplass, og så sprer de sitt glade budskap til verden på den måten. Og her på Asos, som er midt i hjertet av det gamle gruvearbeider England i Yorkshire, utenfor Barnsley, byen Barnsley. Barnsley ligger nå på andre plass i første divisjon, altså tredje, ja, bare så dere vet det. Der er det sånne arbeidsforhold som gjør at denne mannen her, som ikke ville si hva han hette, som er et par år 20, han var lykkelig for å få seg jobb på Asos, til minstelønn, brittisk minstelønn. Og han ville ikke, jeg spurte om han kunne tenke seg å bli tatt bilder. Jeg tok bilder og tjuvbrukte det, bruker det her. Jeg tror ikke han kommer i klemme på grunn av det. Men da vi hadde snakket lenge, og jeg spurte liksom om fagforening og sånn, så det var noen andre folk fra fagforbundet GMB, som dere så i sted, som var
Men jeg liksom prøvde å få han til å forklare han at det var et poeng å fagorganisere seg. Og da kom han opp med mye sånn rare sånne halvkveaviser om at det var noen drittsekker, og nei, de hadde sin egen kake og mele. Og så sa han, det som var så tankevekkende på, rett før han gikk inn og skulle på jobb, så sa han, but I'm still a slave. Og det var etter at han hadde forklart at han hadde vært picker og packer, og så hadde han blitt forfremmet til en eller annen sånn, litt sånn organisering av en gruppe. Dere er liksom pickers og packers, altså, og så er han, ikke sant, organiserer og skifter han på det andre, og så videre. Så. I'm still a slave. Og det er jo ganske tankevekkende da, at liksom hans selverkjennelse faktisk er det, at han er en slave. Og det var en streik i England rett før jul i Amazon. For de blir presset knallhardt i julerøsje til å jobbe overtid, og liksom Jeff Bezos, verdens rikeste mann som skapte og som tjener pengene sine på dette firmaet, han snakker kommer på skjerm i sånne storsaler og snakker til sine mannskaper, og da bruker han uttrykket my hands, og det er sånn gammelt sjømannsspråk for mannskapene, my hands. Og de er liksom i samme båt, bokstavlig talt i dette tilfellet da. Han kjenner litt mer enn han. Og de har liksom en sånn, det skal vel liksom være den der innsatt, vi skaper noe nytt. Vi fornyer verden og så videre og sånn. Og de driter i fagbevegelse. De sier, her skal det ikke slippe inn en eneste tariffavtale. Det er politikken overalt. De er jo etablert i Seattle, ikke noe sted i USA, der de er, finnes det faglige avtale, tariffavtale, og ikke noe sted i Europa, enda de er etablert i Storbritannia, Frankrike, Tyskland. Tyskland har 8-9 sånne distribusjonssenter. De er i Polen, de er i Tjekkia, de er overalt. Det gikk rykter om at de var på vei til å komme til Stockholm, men det har foreløpig blitt stoppet. Og jeg tror den enkle forklaringen på det, det er rett og slett at de frykter en fagbevegelse som er for sterk i Norden. For det er faktisk bare de nordiske land og Belgia som har en organisasjonsprosent nå som det går an å være litt stolt av. Alle andre land ligger jo nede og vasser rundt 10% og sånn. Her har vi Deanne Ferguson. Hun er da organiser for GMB-fagforeninger. Og jeg bare tar med for å liksom minne dere på at det er noen som jobber med å organisere folk på denne type bedrifter. Men det er en helvetes jobb, altså. Det er virkelig krevende. Og jeg tror at den store, altså hvis ikke vi klarer, vi og de og alle som jobber med dette, klarer å organisere den delen av arbeiderklassen, så må vi si at vi har mislykkes også. Det er det store, det er det store, det er den store kvissen. Ja. Nei, nå trykker jeg feil her. Skal vi se. Hva gjorde jeg nå? Skal vi se. Der var du. Nei. Jo. Jo, nemlig. Apropos, åja, det var du som kom her. Ja, ok. Da er vi der. Jeg skal bare minne dere om noen viktige ting som har skjedd på den, skal vi si, kunnskapsfronten, teoretiske fronten når det gjelder analyse av kapitalisme, av globalisme og så videre de siste år. Den første, han, elefanten der, han kjenner dere, noen av dere som var her for 2 år siden, for jeg tror jeg tegnte den elefanten på en sånn en for dere. Og Milanovic's elefant, jeg skal komme tilbake til bare si at Milanovic er en tidligere verdensbankøkonom som har jobbet med globaliseringsøkonomien i lang tid. Og i 2014
2018 var det kanskje, han kom med den boka som jeg har her. Er det ikke sånn, Jorunn, er det ikke sånn lærere gjør noe som de skal anskueliggjøre, så sier jeg har tatt med det nye testamentet. Ja. Og så kan de vise, så kan barna se hvordan boka ser ut. Og denne her er Global Inequality, som Branko Milanovic har skrevet. Den er et forsøk på å beskrive globaliseringsøkonomiens virkninger på ikke sånn veldig spesifikt, men på sånn klasseforhold i enkelte land, men mer sammenligning mellom land. Og vi har jo lenge hørt en påstand fra globalistene om at ikke kom her og si at ikke globalismen virker. Den jevner ut forskjeller, alle blir rikere. Når det regner på presten, så drøper det på klokkeren, ikke sant? Men, nei, det er ikke sant, nei. Nei, akkurat. Det har jeg også oppdaget. Jeg har til og med skrevet en sang om det. De sa at når det regner på presten, så drøper det på klokkeren. Men det er en annen sang. Det er en annen sang. Og det Milanovic blant annet fant ut, det var det at altså, det han har gjort, det er å regne på vekst. Ser dere som står bak meg nå? Altså, han regner på veksten i inntektsgrupper globalt. Så han tar for eksempel en gruppe arbeidere eller arbeidsløse som lever av $1 dagen i 1988, og så ser han den gruppas utvikling frem til 2008, 20 år. Og de 20 årene er nærmest identisk med det som kalles for high globalization. Ja, så det er jeg. Nå er jeg ordentlig lærer. Nå er jeg ordentlig lærer. High globalization fra 1988 til frem til finanskrisen i 2008. Og da får han en sånn plassering av den fattigste gruppa. De har gått opp 15%. Og så tar han en ny gruppe. De har gått opp så mye, ikke sant? 40%. Og så kommer han helt frem til de som stiger mest, opp til 80%. Og da begynner du å nærme deg et mellomskikt i en global gjennomsnitt. Men det sier jo ikke noe om at liksom, dette er den og den befolkningen i det og det landet. Det sier noe om inntektsnivået til folk i ulike land, hvordan deres utvikling har vært. Og så kommer det da derfor den der litt spennende, hva fanken er det som skjer her? Her er det noen som har mistet enormt med kjøpekraft, ikke sant? Eller lønnsutvikling, eller hva du skal kalle det. Og det er det som liksom etter 2016 har blitt kalt for den hvite mannlige arbeider i Vesten. Rustbelte i USA, ikke sant? Brexit, flertallet, og så videre. Dette er jo en veldig forenkling. Men det sier allikevel noe vesentlig om at de som har tapt på globaliseringen, det er det som liksom i en internasjonal sammenheng kanskje vil være kalt for middelklasse, men som kanskje først og fremst er sånn tradisjonelle arbeiderklassebefolkninger. Og de har tapt så det suser, og så kommer du frem der, og så kommer du til den siste prosenten, ikke sant, fra 99, og så opp til 100, og de har da steget til himmels. Og det er den der ene prosenten, og den 0,1% og 0,01%. De som liksom er de der, ikke sant, de 8 rikeste i verden, som eier like mye som den fattigste halvparten av verdens øvrige befolkning. Så har vi Pikettys lov, bare sånn kort nevne det, for at Thomas Piketty, fransk økonom, kom jo med en bok som alle sikkert har hørt om, som heter Kapitalen i det 21. århundre. Og han spiller jo åpenlyst på Marx Kapital. Altså, liksom, boka heter jo egentlig bare Capital, eller Kapital,
Og så kommer den der under greia. Og Piketty er en borgerlig eller en sosialdemokratisk økonom i Frankrike som viss viktigste funn var vel det at han hadde en ligning som var R på G. Altså avkastning, altså hva det for noe? Rate of return. Return heter det. Avkastning, det R. Og så G for growth, vekst. Og når han sammenligner avkastning på det som han definerer som kapital, som han sier ligger gjennomsnittlig på 4-5%, og han ser at det er en tendens som kommer til å fortsette langt inn i fremtiden, mens nasjonaløkonomiens vekst stort sett beveger seg rundt 2%, 2,5%, kanskje opp i 3%, så vil den forskjellen hele tiden generere større, økte forskjeller mellom folk i alle land. Det er hans enkle hypotese. Og han har et enormt tallmateriale bak dette her. Det er ingen som betviler at Piketty har gjort en god regnejobb, altså. Men det er mange som betviler hans begrepsbruk og teori. Teoriforståelse. Blant annet gjorde Branko Milanovic det. Han kritiserte kapitalbegrepet Piketty. For han mener at han trekker inn hus og eiendom som ikke er produktiv kapital. Så sånn sett så avviker han klart fra Marx på det punktet der. Og en økonom som dere sikkert mange her kjenner, Michael Roberts, engelsk marxistisk økonom, han har også kritisert akkurat det samme. Og han er jo kjent for sin profittratefall analyse av kapitalismen. Så det er jo ganske forskjellige innfallsvinkler til kritikk av kapitalismen, men Pikettys påstand er det at den tendensen kommer til å vare frem til kanskje 2040, kanskje 2050, 2060. Det er ingenting som tyder på at det vil bli brutt, for det er ikke motkrefter. Og hans eneste svar på det er konfiskerende skatter. Og konfiskerende skatter, det er jo en utopi. Det nesten ligger utopisk som kommunisme. For hvem er det som skal presse gjennom disse konfiskerende skattene da? Er det Emmanuel Macron? Ikke vet jeg. Og så er det Wolfgang Streck, som kanskje noen har vært borte i, som har blant annet skrevet en bok i senere tid som kom på engelsk, og som heter How Will Capitalism End? Hvordan vil kapitalismen slutte? Han skrev en artikkel i 2014 som hadde den samme titlen i et engelsk magasin. Og hans påstand er at kapitalismen er i ferd med å grave sin egen grav. At det er så mange indre motsigelser i kapitalismen at den vil måtte gå inn i en sånn første omgang kanskje i et langt interregnum, en litt sånn ubestemmelig tilstand. Og så vil liksom oppstå noe nytt av det. Men han er en veldig klar ikke-marxist i den forstand at han tror ikke på noen klassekamp, og han tror ikke på noen sånn sosial bevegelse som kan ha noen betydning for utfallet av det. Så han er en veldig sånn mekanisk kapitalismekritiker, men like fullt veldig interessant. Og så til slutt Naomi Klein, hun skulle egentlig ha kommet på tredjeplass. Sikkert mange som har lest eller hørt om Naomi Kleins sjokkdoktrinen. Der snakker hun om det som var liksom det typiske for finanskrisen i 2008 og krisepakkene i Europa og så videre. Sånt. At kapitalisterne bruker kriser som brekkstang for å få gjennom sine ting. Og det er helt i tråd med sånn som jeg tenker rundt da jeg skrev den første boka Uro Øyåland, så er det akkurat det det handler om. De benytter krisen til å innføre et ny liberalistisk regime med hjelp av konservative såvel som sosialdemokrater. Og Naomi Klein har jo en siste bok som kom for
This changes everything, som er oversatt til norsk. Og dette forandrer alt, tror jeg. Og det er hennes gjennomgangsbegrep om kapitalismen, det er katastrofekapitalisme. Og hun ser det både i klima, særlig i klimaperspektiv, men hun har jo også dette andre perspektivet som jeg nevnte. Så det var liksom bare en sånn, et forsøk på å gi litt sånn bakgrunn for det som, altså, liksom, det er en økt forståelse for, og det er økt kunnskap om, hva det er som skjer i kapitalismen. Og det tror jeg er veldig vesentlig for å forstå også den type protester som nå begynner å vokse fram, som i Ungarn. Nå er jeg ikke jeg stiv i ungarsk, men jeg tror jeg kan fortelle dere at dette betyr vi. Er det noen som kan? Er det noen som er... Er det noen ungarskkyndige? Ja, jeg snakket med han i går, skjønner du. Jeg var i selskap med han i går, så spurte han det. Og det har ingenting med tiltaksøkonomi, eller NAV, eller noe sånt å gjøre. Og heller ikke noe med Ellen. Nei, det er bare en veldig sånn høflig parol om at vi ber om at slavelovene trekkes tilbake. Slavelovene, som Fidesz, partiet til statsminister. Ja. Hva heter det? Og dere vet at Fidesz er søsterpartiet til det norske Høyre og Kristelig Folkeparti. Dette er interessant. Ja. Skal de invitere de også inn i regjeringsforhandlinger? De har jo da foreslått en fleksibilisering av arbeidsmiljøloven i Ungarn, som tillater de har økt fra 112 timers tillatt overtid i året til 400. Og de har økt perioden som de tillater arbeidsgivere å regne over overtid og betale i forhold til, fra 12 måneder til 3, altså fra 1 år til 3 år. 3 år kan de vente. 4? Jeg tror det er det. Jeg tror det var 3 eller 3,5, men det, men ok. Hva sa du? Hva sa du? Nå har jeg kjørt Google Translate. Jeg tror ikke jeg fikk poenget ditt. Men i alle fall så er dette et desperat uttrykk for ny liberalisme på østeuropeisk i dette tilfellet her. Som begrunnes med mangel på arbeidskraft og at de må liksom fleksibilisere bruken av dette her. Det betyr jo i dagens virkelighet, som Bøye kommer sikkert til å si mye om i morgen, men altså, firmaer kommer jo og går som andre skifter skjorter, ikke sant? Så liksom å vente 3 år på lønnsutbetaling for et firma som ble opprettet i går og døde i overmorgen, ikke sant? Altså det er en ganske risky business. Og det er en ganske stor protest mot dette i Ungarn, og det mest interessante det var jo at den protesten som var, de protestene som var før i desember, før jul, som var kraftfull og 4 dagers varighet og så videre og sånn, og ganske bred oppslutning fra hele fagbevegelsen, som riktig nok har en organisasjonsprosent på rundt 10%, så det er ikke organisasjonsprosent i Østeuropa, ikke den. Det vil jeg kan ikke alle de tallene, men den er veldig lav. Den er sånn på fransk nivå. Fransk nivå. Frankrike ligger rundt 28%. Så det som er interessant er at de krøyber ut igjen etter nyttår. Så forrige lørdag så hadde de aksjon. Og de planlegger en nasjonal streik og så videre og sånn. Så dette er nye toner fra øst for det gamle jernteppet. Og da er det jo naturlig å... Jeg så det hang en sånn gul vest her borte, så jeg tenkte jeg skulle ta på meg den, men det trengs jo ikke, for her ser dere de, alle har sett de. Og den maska som alle her har, det er
Det är Philip Edward Philip statsministern til, i regeringen til Macron. Og som dere vet, jeg bare noterte dette 4. desember fordi jeg skrev en blogg om det da. Da hadde de jo vel holdt på i 3 uker. Hver lørdag, ikke sant? Og det var jo ikke bare i Frankrike. Unnskyld, det var ikke bare i Paris. Det var jo framfor alt ute overalt, ikke sant? Det var hvert veikrøss og hver rundkjøring omtrent i hele distriktsfrankrike var jo preget av disse her gule vestene som sto og liksom forstoppet systemet hele veien, og som etter hvert har fått enorm tilslutning fra sjåfører, yrkesjåfører, fra alle slags folk. Jeg har en fransk venn som hadde kommet hjem fra Frankrike i forgårs, og han sa det at i Sør-Frankrike der han hadde vært, så folk kjører rundt med gule vester i, enten på innenfor frontruta eller foran på bilen, som for å solidarisere seg med de. Så vet du, selv om folk blir stoppet, og man kunne forvente at kanskje mange ble irriterte, og det har vært noen få episoder med det, så er de aller fleste veldig, veldig forståelsesfulle, og støtter de. Og det er fortsatt langt over halvparten av franskmenn som støtter disse aksjonene. Det er ganske oppsiktsvekkende. Etter den volden og disse tingene som har blitt fokusert voldsomt i media, men som tross alt, jeg mener, vi kan ikke bortforklare den volden, vi kan kanskje heller diskutere betydningen av volden for å få satt ting på dagsordenen her. Men det som skjedde var jo det at ikke bare ble dette dieselkrav og bensinavgiftskrav frafalt. Det skulle skaffe regjeringen i Frankrike 32 milliarder euro for å saldere budsjettet. Og det falt jo plutselig bort. Og så, ikke nok med det, men han måtte jo fankle meg ut med ekstra euro til minstelønner for å heve den. Så det har jo vært, det har jo blitt, altså fra å være en sånn type sånn bomprotest på Jæren, til å bli et allment opprør, et klasseopprør og et distriktsopprør. Og det er uhyre interessant, fordi at det er noe med bevisstheten av de som gjør opprør, som begynner å forstå sin egen rolle, og definerer seg som noe, ikke sant? Og det at de kaller seg for Le Gilet Jaune, er jo liksom bare kanskje det aller mest geniale utgangspunktet, for det går ikke an å plassere de høyre, venstre, rødt, blått, ikke sant? Og da har de liksom på en måte vunnet propagandakrigen i utgangspunktet, selv om de har. Selv om noen i regjeringen har faktisk prøvd å henge brune vester på dem. Og da har vi kommet inn på det som er liksom populisme. Skal vi se, nå, hvor mye tid har jeg nå? Halvtime? Ja, maks kvarter, 20 minutter. Det er et stykke fra et kvarter til en halvtime. Ja. Kan forsamlingen være med på at vi kutter ut grupper og har en times plenum etter ditt innlegg, Halvor? Ja. For hvis ikke, så er vi ikke ferdige før langt over 7. Da blir det bare en knapp halvtime til middag. Jeg ser at folk er slitne, fordi vi sitter her inne i en trang sal i hele dag. Altså, vårt forslag er, da kan vi kjøre deg til 10 på halv. Til krampa ta med. Så har vi 10 minutters pause, så bortimot en times plenum, og så avslutter vi med quiz. Da kutter vi altså ut grupper. Det er dumt på mange måter, men jeg tror ikke vi klarer begge deler. Hva sier? Er det et forslag vi kan ta? Okay. Ja! Da kutter vi grupper, du holder på 20 minutter til, og så har vi en pause, plenum, quiz, 9. Godt. Sempoal. Jeg skrev en større artikkel i tidsgnisteskrift for halvannet år siden om populismen, som hadde den titlen der. Noen av de viktigste konklusjonene i den, det er jo at populismen er jo et historisk brukt begrep, blant annet om
sånn som de russiske narodniker på 1860-70-tallet, som var en slags forløp for bolsjevismen eller deler av den bevegelsen. Og i USA på 1890-tallet var det en sånn agrarbevegelse som kalte seg for populister. Og så har vi jo norsk historie fra 1960-tallet med da liksom kanskje en slags venstre. Jeg tror ikke det ble kalt for venstrepopulisme, men det ble sånn Hartvig Sætra og Otta Brox og disse begrepet populisme. Men Otta Brox har jo frafalt farskapet. Han synes ikke det er anvendelig. Og det var selvfølgelig fordi det begynte å bli litt varmt under føttene på de som kaller seg for populister. Men påstanden min er at venstrepopulisme, sånn som våre venner i Manifest ikke minst har forelsket seg noe veldig i en periode, det er udugelig for som politisk handling. Altså, vi kan ikke lære noe av det. Selvfølgelig kan vi lære noe av mobilisering og bruk av sosiale medier og alle de tingene der som alle mennesker som driver med politikk uansett må lære seg. Men det har i seg selv ikke noe med populisme å gjøre. Og jeg mener jo også at spissformulert at populisme er først og fremst et uttrykk for systempartienes forvitring, og særlig sosialdemokratiets. Og det er en sånn latmannsøvelse i media og blant kommentatorer for tida å bare klistre populisme på alt som ikke er den slagne landevei, mainstream og så, alt det der. Så det duger ikke. Her har vi to eksempler på folk som har blitt både kalt for populister og delvis griper til populistiske referanser. Det er jo Marine Le Pen på høyre, og så er det Jean-Luc Mélenchon, som jo startet denne her partiet i gåsøgne, som heter La France Insoumise, som betyr det ukuelige Frankrike. Mélenchon, han er veldig opptatt av, jeg hørte et langt foredrag med han i Liverpool i høst, han er veldig opptatt av å referere til Podemos, for han synes at de har vært så flinke. Han kaller seg ikke selv populist, men han refererer til populismens viktigste inspirasjonskilder, i tillegg til Podemos og Iglesias, så er det en teoretiker som heter Chantal Mouffe, som har skrevet om populisme, og som har sin høytidsstund nå etter de gule vestene, for hun mener at det er uttrykk for nettopp det hun snakker om. Og da kommer vi til det viktige spørsmålet. Jeg tror det er noen som har sett det bildet før, for jeg har vist det på, i hvert fall her forrige gang. Og jeg pleier å si om det, for dette er fra Wall Street. Jeg var der i 2011, den høsten som det virkelig skjedde der. Og jeg pleier å si at det er en god agitasjon, men det er dårlig klasseanalyse. For det er klart, det er ikke sånn at 99% tilhører arbeiderklassen eller folket, og 1% er liksom fienden, ferdig med det. Og når han ikke har en bedre klasseanalyse enn det, så går det jo sånn som det gikk med Wall Street og Occupy-bevegelsen i hele USA, som for øvrig spredde seg til 50-60 forskjellige byer. Så da må han gripe fatt i klassespørsmålet. Og her har vi da altså Pablo Iglesias, og her har vi Alexis Tsipras, som også har holdt veldig tett forbindelse. Tsipras har aldri kalt seg for populist, men hans viktigste kjennetegn er at han har slått sammen, eller bidratt til å slå sammen, en haug med politiske partier, som hver for seg hadde en stor organisatorisk og politisk kapital, men som de på ganske sølevis har klart å søle bort mye av. Altså. Fordi at det har blitt lagt så lite vekt på det organisatoriske arbeidet og på partidemokratiet. Jeg kunne sagt mye mer om det, og Arnljot kan mye om dette, så det kan vi godt snakke mer om. Men
det som er viktigst i denne sammenheng, det at folk som Iglesias, ikke minst, som en meget belest marxist, han kan sin Lenin, han kan sin Gramsci, Antonio Gramsci, som Klassekampen også har fått det for godt å slå et til lyd for, sammen med Rosa Luxemburg. Og denne nevnte Chantal Mouffe bruker også Gramsci som eksempel på en teoretiker som, som kan brukes til å videreføre inn i hennes populismeanalyse. Jeg mener det er en radbrekking av Gramsci. For Antonio Gramsci, han var en klassekjemper. Akkurat som Rosa Luxemburg var en klassekjemper. De startet opposisjonsgrupperinger innenfor sosialdemokratiet og drev kamp mot og til og med på liv og død. Rosa ble knust skallen på under sosialdemokratisk regjeringsdannelse i Weimar-republikken for akkurat et år siden på tirsdag. Og, hæ? Ikke ett, men hundre. Så er ett år? Herregud, altså. Det var for å spare tid. Men, og det var sånn parentes bemerket, det er jo interessant at Klassekampen, som jo har forelsket seg så veldig i Arbeiderpartiets ledelse, og innlemmer de gladelig i det store venstrefellesskapet, at de bruker nettopp disse som bokstøtter. Vi kan velge å se positivt på det. De har fått et veldig oppsving nå i Klassekampen med denne elitediskusjonen. Og elitediskusjonen, det er liksom dørmatta til klassediskusjonen, ikke sant? For du kan ikke fortsette bare å snakke om eliter. Eliteidrett og elite ditt og elite datt, ikke sant? En må begynne å nærme seg og henge bjella på katten. Og det har jeg en viss håp om at kommer til å skje. Her har vi mine favoritter da, som alle som leser Klassekampen vet. PTB, franske, det belgiske partiet i den fransktalende delen av Belgia. Belgia er et meget interessant og komplisert land. Men de står også sterkest i den fransktalende delen av Wallonia. Og betydelig svagere i hollandsktalende delen Flandern. Men i det valget som var nå i oktober, lokalvalg i oktober i fjor, så fikk de altså 12% i Brussel. De fikk 16% i Liège, som er Belgias fjerde største by og nest største i Wallonia. Og de fikk like mye i Charleroi, som er en gammel kjent industriby i Wallonia. De gikk fram 12,5% fra forrige valg. Og det er et parti som virkelig tar alvorlig på organisering. De er såpass tydelige at når de skal stille til valg, så er det folk rundt omkring i landet som nå har de hatt noen enormt fine meningsmålinger over de siste par årene. Det er en haug med folk som er begeistret for PTB fra utsida. Og så sier de, vi har lyst til å stille liste til valget. Kan vi få lov til det? Ja, det skal vi vurdere. Og så tar de saken opp sentralt og koordinert med lokal kunnskap om hvordan partiets styrke er. Og så finner de ut at, jo, der har vi partistyrke til å stille til valg. Der kan vi klare å gjennomføre en ordentlig valgkamp. Valgkamp er ikke bare å liksom dele ut løpesedler siste lørdagen før valget. Det er å gå ut på dørene og gjøre ordentlige undersøkelser blant 8, 9, 10.000 mennesker i Antwerpen. Og samle inn resultatene, snakke med folk i 20 minutter, kanskje en halvtime, på døra. Og spørre hva som er deres største problem. Og hva skal vi legge vekt på i valgkampen, synes dere? Og så samler de dette sammen, og så får de faktisk en ganske verdifull meningsmåling, som ingen meningsmålingsinstitutter er i stand til å gi dem. Så det er sånne ting som er en del av den der demokratiske sentralismen, for de fleste her vet jo hva det betyr. Det er jo et vertikalt organisasjonsprinsipp, med en ganske stor makt til den sentrale ledelsen, men også med veldig sånn forpliktende samarbeid ned igjennom å innhente kunnskap og så videre og sånn. Og det er jo det som gjør at de er i stand til å bygge
videre dette partiet, som har to typer grunnorganisering. Det er lokalkomiteer i bydeler, bygder, landsbyer, eller det er arbeidsplassorganisering. Det er de to prinsippene. Og de prioriterer fagforeningsarbeid veldig høyt. Sånn at, og for å få partilagene til å fungere, og for å få demokrati til å fungere, så tillater de at så fort du er fire medlemmer på et sted, så danner du en ny partigruppe. I stedet for å stige fra 15 til 20 og så videre og sånn. For at folk skal komme til ordet. Og for at de skal kunne lede disse små enhederne, så har de et profesjonelt skikt av såkalte militante medlemmer, noen hundre på landsbasis, flere hundre kanskje, som har gått på partiskole, lært seg organisering, lært seg marxistisk filosofi og økonomi og teori. Det er folk som er i stand til å lede laget, i motsetning til et parti som er medlemmer, som opptrer som de glade amatører. Nå altså, virkelig. Så her må det tas et grep. Dette er fra siste festival som de har. De har en årlig festival i en by som heter Ostende. Og hva slags parti var det du var med? Og så og den der festivalen er så populær. Altså det er jo den som har inspirert Popvenstre. Men mens Popvenstre samler 1100 mennesker, så samlet Arne Gjert og meg var der i fjor. Ja, i fjor var det vel bare 12.000. Men i forfjor var det 19.000 på tre dager. Og de har knallbra konserter, og Manu Chao hadde de da, og det var nok mye av forklaringen på at det var så mange flere enn i fjor. Men de har enormt med politiske verksteder og debatter og ditten og datten, og masse god mat og masse godt belgisk øl og så videre. Så det er gøy å være der. Og her har vi to av representantene for PTB i byen Charleroi, som jeg nevnte. Det er to sveisere som jeg møtte etter at denne fabrikken som de jobbet på, Caterpillar-fabrikken, med 2200 ansatte, som de fikk beskjed høsten 2016, over natta, om at nå stenger vi fabrikken og flytter til Frankrike. Det er sånn kapitalen opptrer, ikke sant? Det er ingen grenser for dem. Det er bare... og det skjedde jo, men de hadde i hvert fall en lang kamp. Prøvde å få i stand en motstandskamp og så videre og sånn. De visste for så vidt at den kunne ikke vinne. Men han var medlem av PTB, og hun var ikke. Og da mens vi satt på kafébordet der ute i den der by, lille landsbyen der ved den Caterpillar-fabrikken, så fikk hun liksom brosjyrer over bordet og sånn, og så, ja, det skal jeg gå hjem og skrive ut. Så. Og det sier litt om liksom oppslutninger som PTB har i arbeiderklassen i Belgien. Så da er det egentlig bare å blåse i luren og sette i gang. Det er ikke noe annet å gjøre. Det er bare å jobbe. Det er organisatorisk arbeid. Stryke svetten av panna og fortsette. Takk for meg.